Velkommen tilbake til Rektorsrom. Det torsdag 24. september, og spørsmålene har strømmet inn siden sist. Jeg skal derfor bruke hele denne utgaven til å svare på noe av det dere lurer aller mest på. Og jeg begynner med et av de vanligste spørsmålene vi får. Hva skal jeg gjøre hvis jeg blir syk? Hvis du har symptomer på luftveisinfeksjon, skal du holde deg hjemme og unngå kontakt med andre. Dersom du mistenker at du smittet av covid-19, ja, da skal du teste deg. Ansatte og studenter kan bestille test hos SIO Helse på Blindern, og her det foreløpig god kapasitet. Du kan også ta kontakt med din bostedskommune for å sjekke hvor nærmeste teststasjon ligger. Her i Oslo kan du bestille tid på hjemmesiden til Oslo kommune, eller kontakte koronatelefonen på 21 80 21 82. Det også viktig at du melder fra til korona@nmh.no, slik at vi kan sette inn smitteverntiltak. Dette spesielt viktig hvis du tester positivt for covid-19, og da blir også kommunens smittesporingsteam koblet på. Neste spørsmål: hva gjør jeg hvis en jeg kjenner har testet positivt? Hvis du har vært fysisk i kontakt med vedkommende de siste 48 timene før symptomene oppstod, da blir du sannsynligvis definert som nærkontakt. Og da skal du være i karantene og følge instruksjoner fra helsemyndighetene. Typiske nærkontakter de man bor sammen med, deler et kontor med, eller har besøkt hjemme eller vært på en fest med, og som siden har testet positivt. Vi skal bistå kommunen i smittesporingen, og derfor det viktig at du gir oss beskjed hvis en du kjenner har testet positivt. Kan jeg komme inn på NMH hvis jeg har testet negativt? Du skal holde deg hjemme så lenge du har symptomer på luftveisinfeksjon, selv om du har testet deg og resultatet negativt. Det samme gjelder hvis du definert som nærkontakt og har testet negativt. Du i tvil, hold deg hjemme. Vi sitter for trangt på timene til kan vi få et større rom. Vi vurderer kapasiteten i alle undervisningsrom fortløpende. Enkelte steder har vi allerede justert tallet ned, og vi prøver også å flytte grupper til større rom der det mulig, men det ikke mange nok store rom her på huset. Hver lærer må derfor vurdere hvordan undervisningen skal legges opp, så at man kan overholde smittevernreglene. Det kan bety å veksle mellom fysisk og digital undervisning, dele opp gruppen eller bruke rommet på en annen måte enn det man har vært vant til. Men det betyr sannsynligvis også at timene må bli litt kortere, så det tid til å rigge om og lufte ut og la studentene komme inn og ut på en trygg måte. Kan jeg flytte på bord og stoler i kantina? Nei, bord og stoler plassert som de står, for at det skal være mulig å holde 1 meters avstand i kantina. Det 3 stoler rundt et bord, så skal du ikke dra enda en stol inntil det bordet, og det sier seg selv egentlig. Dette en forutsetning for at vi skal kunne holde kantina åpen, og alternativet en ren takeaway-løsning. Det ønsker vi foreløpig ikke. Blir det mulig å arrangere konserter på NMH denne høsten? Ja, men bare konserter på det offisielle konsertprogrammet, altså ingen lavterskelkonserter, øvingskonserter eller andre konserter som ikke meldt inn og godkjent på forhånd. Og grunnen til det at vi ansvarlig arrangør ved alle offentlige konserter og må følge ganske strenge smittevernkrav. Det også grunnen til at du må hente ut billett på ticket.co for alle konserter og arrangement. Sjekk våre nettsider for å finne mer informasjon om dette med konserter. Så må jeg si en ting til. Vi har fått tilbakemelding om at flere av dere har bestilt billett og ikke møtt opp på konserten. Det ikke helt greit, for det betyr at noen annen ikke kommer inn, selv om det ledige plasser. Så please, skaff deg billett bare hvis du faktisk har tenkt å gå på konserten. Kan jeg bruke dusjene og garderobene i underetasjen? Dusjene ble stengt i våres, men åpnet igjen nå. Det satt opp ekstra renhold i garderobene, så det skal være trygt å bruke dem. Og jeg tror ikke jeg trenger å presisere at kravet om 1 meters avstand også gjelder i dusjene. Kan jeg ha fysiske møter på NMH? Dette svarte jeg på sist, men jeg tar det gjerne en gang til. Vi anbefaler alle om å velge digitale møter der det mulig. Hvis alle møtedeltakere på huset, og man har et møterom som tilstrekkelig stort, ja, da det ok å planlegge fysiske møter. Men det går også fint an å ha møter der noen fysisk til stede, og andre deltar digitalt. Dette kaller vi etter hvert for hybridmøter.
Foreløpig det bare de 2 største møterommene som rigget opp med fast mikrofon og webkamera, men vi skaffer nå inn ekstra utstyr for å gjøre det lettere å avholde sånne hybridmøter. Mer informasjon om dette kommer i etternoter og på nettsidene, så følg med. Til slutt et stort og viktig spørsmål. Hva sier forskningen om smitterisikoen for musikere? Det gjort flere studier på risikoen for å bli smittet av koronavirus i forbindelse med musikkutøvelse. SINTEF har nå nylig undersøkt om risikoen for dråpesmitte større ved musisering enn ellers. Det også 2 store undersøkelser på gang i England, som vi følger veldig nøye med på. Men den største rapporten så langt utarbeidet av Senter for musikerhelse ved Universitetet i Freiburg. Og kortversjonen her at smitterisikoen ved musikkutøvelse ikke særlig større enn ellers i samfunnet. Men det forutsetter at man overholder smittevernreglene enda strengere. Og det det vi legger til grunn her på NMH. Minst 1 meters avstand. For kor det faktisk anbefalt å ha 1,5 til 2 meter. Store nok rom, god utlufting, god ventilasjon og godt med pauser. I tillegg må man unngå trengsel på vei inn og ut av prøven, og sørge for at absolutt ingen med symptomer på luftveisinfeksjon til stede. Det sier seg selv at god håndhygiene og desinfisering av overflater også viktig for musikere. Hvis du interessert i dette her, så kan du finne en lenke til rapporten fra Freiburg på våre nettsider under ofte stilte spørsmål om korona. Her finner du også svar på mange andre spørsmål dere har stilt, og skulle du lure på noe annet, det bare å sende ditt spørsmål til korona@nmh eller direkte til meg på rektor@nmh. Det var alt for denne gang, men jeg tilbake med en ny utgave av Rektors Rom før du aner det. Vi ses da.